Men hva faen er det her? Kan det gå? Jeg vet ikke helt hva som har skjedd her. Ikke mist respekten for å være så snill. Jeg hadde på meg den her fordi den var sykt behagelig. Og så har jeg den puta her og den her i senga mi hele tiden. Og så satte jeg den opp til veggen og så bare hvorfor ikke. Det blir jævla jentelse med den forferdelige, stygge fargen på veggen. Men fuck det. Faen om videoen her blir for sukkersøt. Jeg orker ikke. I hvert fall, hallo folkens, i dag så tenkte jeg at jeg skulle lage en åpne post fra dere. Jeg vet ikke hva jeg skal kalle den spalten her, men del 2 i hvert fall. Fikk mye positiv respons fra den første videoen jeg lagde, og da var det sånn, jeg må gjøre en til. Og etter jeg lagde den videoen så fikk jeg også drøssevis med post på kontoret. Den posten her har vært her alt for lenge nå, jeg klarer ikke vente lenger. Vent da, det skal være en ting til her et sted. Where is it? I have to find it. Nelly, hvorfor roter du så jævlig? Går det ikke an å ha noe styr på ting? Vent da, jeg må hente den, lol. To sek. I found it! Altså, jeg ble så rørt. Dette var første dagen jeg var på jobb etter jeg hadde hatt bursdag. Så kommer en kollega bare, datteren min, ser på videoene dine. Hun har kjøpt en ting til deg. Jeg klarte ikke å la være. Jeg måtte åpne den, så jeg har åpnet den. Men altså, gud, dere. Det står just too fabulous. Og jeg bare elsker den her. Den er så fin. Og gjett om jeg skal begynne å bruke den her sånn travel makeup bag. Tusen hjertelig takk. Jeg hadde ikke forventet at noen skulle kjøpe det til meg. Dette er helt sick. Tusen hjertelig takk. Jeg ble dødsglad. Ok, skal vi se. Det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pakker her. Så jeg tenker at, ok, det er noen brev. Ok, vi begynner med den her. Fordi jeg var så jævla spent. Fordi den her var ødelagt. Jeg har ikke rivet den opp, ok? Dette er til bursdagen din. Hva er det her? Oh my god. Nei! Oh nei, sær! Det er en pute det står Nelly på. Er du seriøs? Oh my gosh. Noen har faktisk tatt seg tid til å klippe ut bokstavene og sy dem. Wow! Ok, shit. Oh my god. Oh, ok, det er et brev her. Jeg må lese det. Oh, hun har gjort det så fint. Hun har tegnet... Ok. Fokusen på kameraet er litt tregt, jeg orker ikke liksom vise sånn her, men jeg håper dere ser det, men jeg har tegnet en regnbue her, står det til Nelly. Gratulerer med dagen, skulle ønske jeg kunne møtt deg en gang. Håper jeg snart gjør det. Og siden du har bursdag, så lagde jeg denne puta til deg. Jeg brukte 3 timer på den. Heldigvis brukte jeg symaskin. Du er det største forbildet jeg noen gang har hatt sammen med Tina og Bea. Du er best, kul, morsom, rar, snill og mye mer. Hilsen Katinka, 11 år. Oh my god! Hun har brukt 3 timer på å lage den! Jeg må bare, jeg må ringe Camilla. Hun er på rommet her, men jeg orker faen ikke gå. Jeg må be henne komme og se den. Du, jeg må vise deg noe, kom hit fort. Du må komme og se. Kom! For det første må du se oppsettet jeg har gjort her, da. What is this, Nina? Se. Noen har laget den til meg! De har brukt... Katinka heter hun. Hun har brukt 3 timer på å lage den puta. Hvorfor lukter du på den? Hva for ikke? Ja, men se da! Det står Nelly på den! Var det ikke fin? Jeg liker den. Ja. Da har hun sånn. Ja, ja. Du kan bruke den som ansiktsskrot. Putte sandpapir på baksiden. Nå kan du gå igjen. Hun var fint. Hva heter hun, Katinka? Ja. Nydelig. She's talented. Ja, hun er 11 år. Og du filmer? Ja, jeg filmer. Hun er 11 år. Og så kult. Ja, det var bare det. Kan man se det i sted? Nei, jeg ser det på YouTube. Nå kan vi gå din vei. Ha det, takk for at du kom. Ursäkta meg. Ha det. Jeg er the star of the show. Jeg heter Gunilla. Sånn går det når Camilla sitter og ser på svenske Hollywood-fruer, så ja. Skal vi kjøre på med neste? Vi gjør det. Vi tar et brev. Jeg elsker det her. Her er det ikke noe fin åpning, her er det bare riv. Det betyr så mye for meg, at det herregud. Oh my god. Ok, nå skal jeg lese. Ok, jeg bare kom på, altså her nederst så står det en boble. Beklager for den dårlige håndskriften. Dette er faktisk den fineste håndskriften jeg har sett. No kidding. Kjære Nelly, jeg er en 12 år gammel jente som har fulgt kanalen din fra starten. Jeg ser så høyt opp til deg. Du er mitt største forbilde, for du er så modig og tøff. Du har hjulpet meg... Faen, nå kommer det hjulpetord igjen. Du har hjulpet meg når jeg har følt meg nede, bare fordi du er deg selv.
Du er så flink til det du gjør på YouTube. I sommer var jeg god, og jeg angrer på at jeg ikke så etter deg. Men uansett, I love you. Hilsen en av dine største fan. Hvis du kunne følge meg, hadde jeg hoppet av glede, men det velger du. Vet du hva det skal gjøre? Insta. Ida Kavo med to O-er. Følg henne! Vet du hva? Jeg skal følge henne. Jeg skal følge deg med en gang, Ida. Oh my god, så pen! Tusen hjertelig takk! Du har den fineste håndskriften jeg har sett, og du er bare 12 år, liksom. Oi, bare 12 år, den høres jeg veldig sånn. Tusen hjertelig takk! Ok, neste brev. Og inni her er det noen greier. Oi, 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 oi. Hva vil du? Jeg vil bare si hei. Herregud. Wow, hva er det her? What? Oi, her var det mye greier, du. Å, jeg har fått plakater. Wow, her har vi. Er det her Isak Elliot? Ja, det står jo der oppe, Isak. Wow. Thank you. Her var det masse plakater her. Du må jo ha disse selv, da. Oh my god, vet du hva? Han er skapet veggen min. Er han her Liam Payne? Er han med i One Direction? Ser du, jeg kan ingenting. Oi, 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 oi. Masse gutter! Oi, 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 oi! 5 Seconds of Summer og The Vamps. Oh my god, her er masse fine gutter og oi, enda mer greier. Katter og kaniner! Wow! Wow, wow, wow! Crushen mitt kommer til å bli så sjalu når han kommer inn på rommet mitt. Det er bare masse deilige gutter på hele veggen min. Justin Bieber! Hvem er dette? Jeg vet ikke hvem det her er. Hvem er dette her? Hun var kul! Jeg likte håret hennes. Jeg har også fått med et brev. Ok. Folk har begynt å skrive Instagram-navnet sitt her, så men ok. Til Nelly. Håper du ser dette og kanskje tar det med i en video. Jeg har det av og til ikke så bra på skolen, så det første jeg gjør etter skolen er å se på videoene dine, og da blir jeg mye gladere. Jeg har fulgt med på deg siden din 113-abonnent, og abonnert siden det. Wow! Helt siden jeg har sett på deg daglig, som har vært veldig lenge, har jeg følt at du har hjulpet meg. Forresten, sorry for den stygge håndskriften, men håper det er tydelig. Håper du vil komme til Bergen. Du, dere må slutte å si at dere har stygg håndskrift. For det første, har man stygg håndskrift, det gjør ingenting. Da er du unik. Jeg har stygg håndskrift, men folk synes det er kult for det. Og du har ikke stygg håndskrift. Og her har hun liksom skrevet sånn N-E-L-L-I-E nedover sånn her. Og så står det liksom for hver da. N, nydelig hele tiden. E er superflink i YouTube. L liker rødfarget hår. L liker Netflix. Det gjør jeg. I, ingen hater deg. E, en gang får du 10.000 abonnenter. Det har jeg over. Jeg har over 10.000, men men tusen takk. Du er 10 år. Wow, så kult at du følger med på meg. Og for det andre, så kult navn du har. Jeg elsker navnet ditt. Tusen takk, Lise. Jeg skal henge opp plakatene mine. Nå kommer jeg til en gave som jeg har vært veldig spent på. Og Maria kjente på den her og bare, å, jeg vet hva det er! Men jeg vet ikke hva det er. Inni her så er det noe greier, og jeg bare, ja! Yes! Oi, så. Oh my god, dere er så gavmilde! Er det gul? Ok! Ok, vi leser først brev. Her er det noen fine klistermerker all over. Åh, den har tegnet meg! Oh my god! Til Nelly. Beklager for at jeg skrev feil på det første brevet. Gjorde hun? Du er søt, snill, morsom, kreativ og flink med YouTube, og masse mer. Jeg bor i Tunhovd, og jeg har så lyst til å møte deg. Kan du ha meetup på Langedrag en gang? Jeg sender deg en del småting som jeg håper du blir glad for. Jeg har så lyst til å begynne med YouTube, men vet ikke hvordan jeg gjør det, eller hvordan man lager det. Kan du hjelpe meg? Jeg skrev dette på PC, og ikke for hånd, fordi jeg skriver så stygt. Nei, du! Åh! Jeg får så vondt inni meg. Hvorfor har dere så dårlig selvtillit? Hvorfor håndskrift liksom? Det er et så lite problem. Men om jeg kan ha meetup på Langedrag? Jeg er jo aldri på Langedrag da. Insta 04guro04. Så har du tegnet meg. Åh! Dere bruker så mye tid på meg. Jeg blir så glad. Nå åpner vi greier her. Det var det her Maria visste hva var. Neil, wow, så kul! Så sinnssykt kul farge. Den skal jeg prøve ut, uten tvil. Åh, oi, det er det choker? Da må jeg prøve. For jeg har begynt å bruke choker igjen nå. Eller om det er et halsbånd, da. Halsbånd? Jeg har ikke noen hund, da. So flawless, yeah! Nydelig! I love it! Tyggis! Som er spist av! Det var hyggelig at du ville gi meg resten, hvertfall. Nam nam. Og en kjærlighet. Oi, oi, oi.
karamell, og det er jeg også veldig glad for. Tusen takk. Så søte dere er. Oh my god, en til karamell. Woo! Oi, oi, oi. Film fab. Oi, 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 her var det mye greier. En ring! Wow, den var så fin! Oi, vent da, jeg kan bruke en sånn tommelring. Yay! Jeg har veldig små fingre, så... Er det sånn mintdrops, eller? Og nei, det er det her ordet jeg ikke klarer å uttale. Eukalyptus. Eukalyptus. Tusen takk! Tusen takk! Og her er det masse sånne her... Åh, var det du som sendte det her sist? Sånne her, sånn flash-tattoos. Du, herregud, det her var så mye. Tusen hjertelig takk. Du er så god, Guro. Tusen takk. Åh, jeg er så bortskjent. Ok, til neste brev. Jeg tror den har fått vann på seg, fordi at den har blitt litt sånn smudget. Den har tegnet meg der, sånn at det var dritkult. Det er logoen min. Den tegnet logoen min, så gøy. Og så står det Nelly, sånn kul, sånn her. Hva heter sånn? Er det sånn tankeskrift? Hei, Nelly. Jeg heter Lilian, og er 11 år. Av å se på deg har jeg lært så mye, men av det jeg har lært er at men ikke skal være flau over å være den man er. Du er supermorsom, og jeg elsker å se på videoene dine. Jeg bor på Sotra utenfor Bergen. Det hadde vært sykt kult om jeg får møtt deg en gang. I love you. Setter pris på om jeg kan få auto. Auto. Den har blitt smudget veldig fordi jeg tror det har kommet vann på den, men det var tusen hjertelig takk. Åh, jeg gleder meg til å henge opp det her. Enten skal jeg henge det opp på veggen, eller så skal jeg putte det i en sånn boks å ha her på rommet. Åh, det er så søte! Jeg har litt cola her. Oi, sånn. Vi går over til neste brev. Nelly, står det der med et hjerte på. Kjære Nelly, hei, jeg er Martine fra Nesby, nabokommunen til Gol. Oi, kult! Jeg elsker å se på videoene dine. Du er en veldig morsom YouTuber, og jeg digger personligheten din. Jeg synes at vloggmålen din var veldig spennende og morsom, og jeg gledet meg hver dag til en ny video. Håper at jeg kan møte deg en gang. Elsker videoene dine. Tusen takk, Martine. Kanskje vi ses i jula? Tusen takk! Ok, her også er det noen greier. Ok, jeg vil bare si at jeg blir like glad for hvert eneste brev jeg får, men jeg er bare som et barn, så jeg blir bare glad bare noen sånn tak på, ikke sant? Altså, dere er så gavmilde. Er du særlig? Se så fint. Fy faen, jeg blir så flawless. Her er det flash-tattoo. Enda igjen, er du særlig? Wow! Klar for å dra på byen. Enda mer flash-tattoos. Wow, de var så kule. Tusen takk. Jeg har faktisk brukt opp de andre flash-tattoosene jeg hadde, som jeg fikk siste video, så jeg bruker de. Tusen hjertelig takk. Dette er en liten førjulsgave til en YouTuber. Hilsen Emilie. Til Nelly. Jeg er en stor fan. Jeg er 10 år og bor i Sandefjord. Åh, søte Nelly. Så søt. Jeg blir så glad. Herregud, jeg er en barn. Hva er greia? Da åpner vi et B til her. Oi, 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 oi. Ok, hun skriver helt øverst her at det er et veldig personlig brev, og jeg trenger ikke å lese det i en video om jeg ikke vil. Jeg vil lese det i en video, men jeg kommer ikke til å gjøre det. Grunnen til det er fordi at, ikke fordi at det er mye, men fordi jeg vil ikke at denne jenta her kanskje etter hvert kommer til å angre på at hun sendte det til meg, eller på at jeg leste det høyt, og at hun på en måte får det reminder om at hennes historie ligger på nettet. Det vil jeg ikke gjøre. Så i respekt for henne, så kommer jeg til å lese det her for nå, eller her for dere. Jeg kommer til å lese det når jeg har skrudd av kamera. Men tusen takk, Julie. Jeg skal lese det her med en gang jeg har skrudd av kamera. Tusen hjertelig takk. Ok, neste brev. Ilu, du er best. I love you too. Til Nelly, du er verdens morsomste og kuleste YouTuber ever. Du lager sykt bra videoer, du bare eier alle. Yay! Jeg har sett på deg veldig lenge. Jeg er sykt glad på dine vegne at du har klart å komme deg så langt på YouTube. Jeg lurer også på om du kan ha en storytime-video. Det er på gang! Jeg prøver å skrive en idé til storytimer, men det er greia at jeg har et så jævla kjedelig liv. Neida, men vi finner ut av det. Jeg ser på alle videoene dine og liker veldig godt vloggene dine. Stå på, hilse Nicoline. Instaen hennes er Nico, altså med C, understrek LK03. Og inni her, vet du hva? Det her har hun sendt til meg, tror jeg, på Instagram. Den her har hun tegnet til meg. Og den er så kul. Jeg digger den her. Jeg har Batman-lua på. Fila-genseren, en cola.
Her skal jeg lene meg inn til en av disk og noe slag. Faen, så kult! Tusen takk! Ok, så åpner vi opp den her. Den her, tusen takk for alt du gjør. Kan leses høyt, så bra. Her så er det klistermarker av katter. Dere har fått med dere at jeg elsker katter over alt på jord. Hei, jeg synes du er verdens beste YouTuber. Du er morsom, pen og kul. Jeg er veldig stor fan, ønsker å møte deg. Jeg synes du er veldig flink med YouTube. Håper du aldri slutter. Hilsen fra en av dine seere, Helle Hilstad. PS, åpner du, kan du lage en fanpost-video en gang med dette brevet i. Instagramen min er Helle Hilstad. Tusen takk, Helle! Så kul! Der har den tegnet meg. Åh! Jeg elsker dere så høyt. Altså, dere gjør meg så ekstremt glad. Ok, jeg har to pakker igjen, og begge to er det noe i. Ok, vi begynner med den minste. Molly! Jeg kjenner igjen! Åh, det er... Jo! Vent da, jeg tror hun her har YouTube-kanal. Jeg tror det er hun en av de søteste menneskene jeg har sett i hele verden. Jeg tror det her er... Jo, fordi vi snakket om at vi skulle være brevvenner. Jeg vet ikke om det er hun, da. United Hearts. Åh, hun blir så fin! Er det Selma? Jeg begynner å skjelme nå. Dette er så kult. Nelly! Skriver hun øverst. Kødde med deg, vet Sef at dette er Nelly. This is Molly. Et eller annet. Unnskyld, jeg er dårlig på å lese. Somi at Garden Tunes. Ja! Og du vet jo allerede at jeg digger deg, men du vet kanskje ikke hvorfor. I begynnelsen av 2016 døde katten min Sirius av leversvikt. Min favorittkatt har også dødd av leversvikt, så jeg vet akkurat hvor. Åh, det er så verdelig. Og et familiemedlem av kreft, og det har generelt... Og det var generelt dritt. Sorry for at jeg... Ja. Jeg fant deg på et innlegg, og når jeg så videoene dine og fikk høre fra deg at du synes jeg var pen, føltes det ut som å våkne fra en lang søvn og føle seg uthvilt. Wow. Vet ikke om jeg får budskapet mitt frem. Jeg vil bare takke deg for å være der for meg når jeg trengte noen, men ikke turte å bevege meg ut av internett. Jeg pleier av og til å våkne i løpet av natten av mareritt, og da er du der liksom. Jeg kan bare søke opp bedre humør på YouTube. Så tusen takk, Nelly. Jeg skylder deg igjen. PS, glad i deg. Vet du hva? Jeg blir så fuckings rørt her jeg sitter i den stygge drakta. Men Molly, var det ikke vi som skulle bli brevvenner? Altså, det her er det sykeste jeg har sett. Åh, jeg trodde du hadde tegnet det, men så står det her. Tilfeldige notatboksider, fordi if you're going to believe in something, why not love? Og så står det liksom. Oh my god, Molly, jeg elsker deg. Her står det liksom sånn handlelister, og... Eller... Nei, fy faen, du er så original, og jeg digger deg så ekstremt høyt. Altså, fy faen. Det er det beste mennesket på jorda. Molly, du er så personlig. Jeg elsker deg. Og så fikk jeg med et sånt her, og det var fy faen hvor fint det var. Altså, helvete. Det er et anker, og jeg elsker anker. Jeg skal, eller ankere, hva er det det heter? Jeg vet faen hva det heter. Hva heter anker i flertall? Ankerer? Flere anker? Ankerer? Jeg skal tatovere et anker på meg selv. My lucky bracelet, thank you. Ok, skal vi hoppe til siste her da. Her er det noe shit inn i æra. Jeg hadde blitt glad hvis brevet kom i en video. Det gjør jeg vet, så blir det bra med. Ok, jeg skal åpne pakken senere. I love you, Nelly, so much. Kristine 2016, så søt! Oi, oi, oi. Åh, det er det her, er ikke det her en sånn bok som man skal fargelegge? Liksom sånn, skjønner du hva jeg mener? Jeg tror det kommer fra den boka. Jeg har så lyst på den boka. Heter ikke det noe sånn garden eller noe? Og her er det et lav... Oi, wow! Her var det et flott maleri, ja. Ok, nå skal jeg lese. Sjekk det fargerike brevet her, da. Til Nelly. Her også har det kommet litt vann på i starten her. Først vil jeg bare si at jeg elsker deg så mye. Jeg har omtrent sett på videoene dine siden du startet, og jeg elsker alle videoene. Spesielt... Her er skriften borte. Vloggene dine. Nå har du litt over 15.500 abonnenter, og kanskje når du leser dette, nærmere 20.000. Nå har jeg jo 18 og
falt snart. Oh my god! Du det store forbildet mitt, og jeg bare så stolt over deg. Jeg har så lyst til å møte deg, men jeg bor litt langt unna. Tromsø. Og det med at du har fått laget en helt egen neglelakk er bare helt sinnssykt kult. Og at du er med i Boats er også helt sinnssykt kult. Hver gang jeg ser på videoene dine, så får du meg til å smile. Pluss, nei, og pluss, du gjør dagen min 100 ganger bedre. Jeg håper du aldri slutter med YouTube, for du motiverer meg til å gjøre ting, for eksempel som jeg synes er vanskelig. Det at du er deg selv på videoene dine har også veldig mye å si. Du er morsom, kul, snill, god YouTube, verdens beste YouTuber og en person jeg ser opp til. Jeg håper du liker brevet og tegningene. Jeg hadde blitt kjempeglad hvis du hadde sendt meg en snap eller en melding når du har lest dette. Snap, telefon, hilsen verdens største fan, Kristine, 12 år. Tusen hjertelig takk, Kristine. Wow, det her var helt fantastisk. Og jeg blir så glad. Det er best i verden. Hun sendte meg en liten pakke som jeg tenkte å åpne. Wow, hun har hekla skjul og greier. Fy faen, dere er så flinke. Du, det her er jo smykker. Så dere er så gavmilde. Det er helt insane. Oi, oi, oi. Å, det er et sånt. Å, det var så fint. Her så er det forskjellige sånne. Her så er det love. Og så en sløyfe. Så kult! Det var videoen, dere! Wow, jeg vet ikke hva jeg skal si. Dette er helt insane sick. Det bare bekrefter at jeg gjør noe riktig, og det blir jeg så ekstremt stolt av meg selv over. Det betyr virkelig ekstremt mye for meg, altså at dere setter dere ned og skriver, putter brevet i konflutt og sleiker den ekle konflutten og velger å gå i døra og sende i posten. Altså, det betyr så mye at dere gidder å gjøre sånn for meg. Dessverre så har jeg den siste tiden mistet litt motivasjon for YouTube, noe som skremmer meg veldig. Men det her hjelper meg veldig, veldig, veldig. Altså, at dere lager ting som dere bruker lang tid på, at dere kjøper ting, at dere velger å sende ting som dere har tegnet, altså det er de beste abonnentene i hele verden, mine nelliker! Jeg håper i hvert fall at dere likte videoen, hvis dere gjorde det, dere skulle legge den tommel opp. Jeg kommer til å skrive adressen her, så her kan dere sende meg mer post hvis dere har lyst til det. Og dere trenger ikke sende ting. Jeg blir glad uansett hva jeg får. Tusen hjertelig takk, dere er de beste i hele verden, og jeg er så glad i dere. Husk å legge den tommel opp om dere likte videoen, og så snakkes vi neste. Ha det!